Hei, jeg heter Jan Eirik Auen og er historielærer. Nå skal vi se på den siste delen av det jeg kaller norsk mellomkrigstid, altså med temaet fra revolusjon til reformer. Vi skal se på ideologiene og ideologienes betydning da i mellomkrigstida, og hvilke muligheter det for så vidt ga. Men vi skal også se spiren til velferdssamfunnet vi lever i, og så hvordan da mot slutten av 30-tallet Norge var i stand til å innføre sosiale reformer. Så dette her handler om Arbeiderpartiets vei fra å i hvert fall uttrykke revolusjon som en virkemiddel til å bli et reformistisk parti, og et sosialdemokratisk parti, og for så vidt et integrert parti som en del av det norske demokratiet. Kanskje dere har hørt besteforeldre eller oldeforeldre snakke om de harde 30-åra. Og det er jo når den store økonomiske utfordringen, altså denne verdenskrigen og krakk i USA, påførte også nordmenn. Det er det vi da snakker om. Sånn at de første årene på 30-tallet så var jo motsetningene fortsatt store mellom det vi definerer som borgerskapet og arbeiderbevegelsen. Men etter hvert så endrer Arbeiderpartiet synet på både klassekamp, synet på nasjonen, og for så vidt også hvordan demokratiet og det parlamentariske systemet skal for så vidt da endre samfunnet innifra gjennom velgeroppslutning og mandater til Stortinget. Så når da Arbeiderpartiet på et vis skifter kurs, så viser jo da denne valgplakaten da hvordan denne endringen skjer. Altså nå henvender det seg til hele folket og ikke kun arbeiderklassen. Og dette skjer rundt 1933. Vi skal komme tilbake til litt hvorfor. Her følger et lite utklipp av stortingsvalgene i perioden 1906-1936. Og de sentrale partiene som da kjemper om makten. Hvis vi ser på selve statistikken, så ser vi at Venstre har en stor oppslutning lenge. Altså det første 20 året. Og Gunnar Knudsen, han er da statsminister for Venstre gjennom Første verdenskrig. Men så skjer det noe. For det første så får vi en ny valgordning i 1919. Som er langt mer demokratisk, og så en mandatfordeling som gir et mer riktig bilde av at antall stemmer representerer da antall mandater man får på Stortinget. Så Arbeiderpartiet spesielt var veldig godt fornøyd med forholdstallsvalget, altså endringen da. Men i perioden 1920-1935, så sitter det da en rekke borgerlige regjeringer. Men de har aldri flertall alene. Så det er ulike konstellasjoner, og det er også ulike interessepartier som gjør at man kanskje ikke får en tydelig regjeringsprofil da. Og så er det sånn at i arbeiderbevegelsen Så har man faktisk litt noen skepsis mot faktisk Stortinget som arena for en endring av samfunnet da. Så for dere så er klassekampen viktigst. I 1928 så som dere ser så har da Arbeiderpartiet 59 representanter, gjør et veldig godt valg på Stortinget. Men er egentlig ikke interessert i regjeringsmakten. Og de blir felt ganske fort, men de er jo da det største partiet på Stortinget. Senere, og det er det vi skal snakke om i denne skjermvideoen,
Det er da denne endringen som skjer i 1933. Og nå er det mer et sosialdemokratisk parti som søker makt og søker å på en måte vinne Stortinget og på en måte folket, da, slik at man kan endre samfunnet innifra. Som sagt, 1933, så snakker vi om fra revolusjon til reformer innad i arbeiderbevegelsen. Og nå er det verdenskrisen som gjelder. Så ved valget i 1933, så blir denne revolusjonære altså klassekampretorikken, den blir dempet til fordel for en mer sånn sosialdemokratisk appell. Og som dere ser på den valgplakaten, Så er det sånn at nå henvender man seg til hele folket, ikke kun arbeideren. Fordi da, nå begynner jo å få velgere da fra blant fiskere, blant småbrukere, håndverkere og kjernen da, som er kan si, industriarbeideren. Og nå handler det i større grad om å måtte tenke på nasjonen og måtte bekjempe krisen, den økonomiske krisen som skjer da. I tillegg så er det sånn at de argumenterer da at vår kamp videre nå er på folkestyrets grunn. Og her ser dere hvordan kan si, selve partiprogrammet, dette er da en kilde, som viser kan si, poenget denne illustrasjonen og valgplakaten viser. Til tross for at de vant veldig mange mandater da på Stortinget i 1933, over 40%, så har de fortsatt ikke flertall på Stortinget. Men etter en regjeringskrise blant de borgerlige partiene, så er det sånn at det er faktisk Bondepartiet som i 1935 fører Arbeiderpartiet til regjering. Og det her markerer et sånt vesentlig skille, kan si, i norsk politikk. Og dere ser da, i 1935, så er det da Johan Nygaardsvold, som viser da sin regjering da, foran slottet, som er en sånn vanlig praksis. Og som sagt, det er nå det viktigste, både for bøndene og Arbeiderpartiet, er jo da til kamp mot den økonomiske krisen. Og nå innser de for så vidt at alle tidlige stridigheter må legges til side for å løse problemene. Både i landsbygda, som på en måte er da Bondepartiets kan si, interessefelt, men også i byene hvor arbeidsledigheten er stor. Og det som egentlig skjer er at bøndene og arbeiderne forstår kanskje i større grad at de problemene som den økonomiske krisen skapte, den har rot i kapitalismen. Sånn at når vi går til et tiltak, så er man enig, Arbeiderpartiet og Bondepartiet, i at de frie markedskreftene måtte reguleres, og dette måtte skje gjennom en aktiv stat. Så vi begynner å nærme oss nå en sånn mellomløsning mellom kan si, planøkonomi og markedsøkonomi, altså det vi kaller blandingsøkonomi. Hva innebærer denne aktive krisepolitikken? Her har dere valgplakaten da, i 1936 fra Arbeiderpartiet. Det er Johan Nygaardsvold som på en måte blir fronta her. Jo, det handler jo da om å iverksette konkrete tiltak til de som denne krisen rammer mest. For eksempel så kan man si at blant kan si, arbeidsløse og da de sosiale utfordringene dette her for familiene, så ga man kan si, økonomisk støtte, men kanskje vel så viktig at man engasjerte staten i byggevirksomhet, som skaffet da arbeidsplasser. Så nå var det på en måte penger, eller satt av penger til å bygge ut infrastruktur, eller energi, eller andre ting da, som da arbeidsløse kan søke, og der får de da kjøpekraft.
mot bondefamiliene, så gikk man inn i sånn konkret i jordbruket med ulike reguleringer og støtte. Og det samme skjedde også overfor fiskeriene, eller de som drev med fiske. Altså staten gikk inn og på en måte støtta de for å på en måte få inntekter. Og da kunne de da begynne å betale skatt. Og da kan vi bruke mer, jeg kan si, velferdsgoder etter hvert da. Så samlet sett så kan man si at denne aktive kristenpolitikken, den ga samfunnsgrupper, altså som var rammet hardest, økt sysselsetting og kjøpekraft. Og det her gjorde da det mulig, og på en måte det, når de får kjøpekraft, så er det andre næringer som nyter godt av det da, spesielt innenlands. Samtidig, for så vidt i slutten av 1934, så ble det inngått en avtale med påtrykk fra Arbeiderpartiet, en hovedavtale mellom altså dagens NHO, altså Norges Arbeidsgiverforening, og LO om prinsippen i arbeidslivet. Nå var jo på en måte tiden før preget av store konfrontasjoner mellom arbeidsgivere og arbeidstakere, streik, lockout, mange tapte arbeidsdager. Så nå fikk man da en hovedavtale. Og i det så aksepterer man hverandre at man, sånn som LO og i dagens NHO, da, de aksepterer hverandre som forhandlingsparter i tarifforhandlinger. Altså, det handler om der er jo da forhandling om lønn, men også arbeidsvilkår og en del andre ting, pensjon. Og nå ble det sagt da, eller satt da, kan si, reglene for hvordan disse skulle gjennomføres, og når, og hvilken rolle staten skal ha i disse forhandlingene. De skal i utgangspunktet være passive, men det er klart hvis partene ikke kommer til enighet, så kommer blant annet sånn riksmeklingsmann inn. Men nå kommer kjørereglene for å unngå da mange tapte arbeidsdager på grunn av arbeidskonflikter. Og det her fikk en stor betydning og på en måte roa arbeidslivet og var et markert brudd med tiden før da, hvor mange streiker og mange arbeidskonflikter prega da livet. Her ser dere, kan si, Youngstorget i Oslo. Denne hammeren er jo fortsatt symbolsk for da arbeiderklassen, men dere skal begynne å merke litt det der med Norge for folket. Sånn at den hammeren som da på en måte representerer mer klassekamp, i hvert fall i norsk sammenheng, den forsvinner etter krigen. Og Norge, eller Arbeiderpartiet, blir da et mer et nasjonalt parti og et sosialdemokratisk parti. Og nå er det Stortinget som er arenaen for arbeiderbevegelsen også. Som de selv sier i et landsmøteprotokoll i 1936, altså den sterke parlamentariske innstillingen som har preget vårt partis program og taktikk de siste årene, har flyttet interessen over på det parlamentariske kampplass og skjøvet selve den økonomiske maktkamp, hvor arbeiderbevegelsesorganisasjoner tar effektivt del i bakgrunnen. Altså nå er det ikke klassekampen for arbeiderne, men nå er det Stortinget, parlamentarisme, og for så vidt at måtte aksept da, for at Arbeiderpartiet nå er et folkeparti. Og i realiteten så er Arbeiderpartiet et Norge-miniatyr som representerer ulike yrkesgrupper og ulike mennesker, ikke kun arbeidere. Og som symbolsett så er det blant annet da 17. mai-feiringen i 1937. Det er på en måte symbolet på liksom hvordan da arbeiderklassen blir integrert, kan si, i det norske samfunnet, eller det norske demokratiske samfunnet. Nå begynner 1. mai å miste noe av den funksjonen som den hadde tidligere for arbeiderbevegelsen. For nå er det også 17. mai som gjelder.
Tidligere så var det jo fattigkassa eller almisser fra fagforeninger eller en eller andre da, som var grunnlaget når man hadde det vondt og ikke hadde økonomi. Men nå begynner vi å se spiren til det jeg kaller velferdsordninger, eller det vi i dag kaller velferdsstaten. Det var sånn at man hadde jo store ønsker om å måtte støtte opp fra ulike partier, også borgerlige. Men det er når økonomien blir bedre da, utover på 30-tallet, at disse kunne settes ut i livet. Og allerede i 1935 så kom en sosialkomité som skulle da se på og utrede behovene og hvilke velferdsordninger som man skulle sette av penger til. Og blant annet så vedtok Stortinget omsorg for blinde og vannføre. En uføretrygd, altså ikke en full, men altså et anslag av uføretrygd for de som da trengte det. Syketrygd, behovsprøvd alderstrygd for kvinner og menn over 70 år. Og arbeidsledighetstrygd. Ikke på den størrelsesorden som det er i dag, men kan si spiren til vårt velferdssamfunn settes, eller i hvert fall utvikles, på slutten av 30-tallet. Og det var jo da Nygaardsvold og Arbeiderpartiet, med den oppslutningen de hadde i Stortinget, som fikk vedtatt disse reformene, men ikke uten støtte av andre. Og spesielt Venstre støtte Arbeiderpartiet i å få gjennomført disse reformene i Stortinget. Og dette her fortsetter jo for så vidt etter krigen, og selv når tyskerne da kapitulerer i Norge, så er det en tverrpolitisk enighet om et fellesprogram som legger rammene for det vi har da, altså en moderne velferdsstat. Og til høyre så ser dere bildet av en som skal spille en betydelig rolle etter krigen. Og det er jo da Einar Gerhardsen, som er relativt ung. Den viktigste problemstillingen i dette temaet er å prøve å forstå og forklare hvorfor 1935 er et merkeår i norsk historie.